smaken i det nordiske kjøkkenet. Det skal ikke være den samme som smaken du får når du er i Spania, eller en helt annen plass i verden. Jeg vil jo si at egentlig all matkultur starter jo ute i skogen, ute på beite, i fjøset, med dyra, i havet. Ny nordisk mat kobler seg på mange andre deler av samtidskulturen og har vært med på å påvirke den. Internasjonalt kan vi si at ny nordisk mat har skapt den største kultureksporten fra Norden siden Scandinavian Design. Manifest for et nytt nordisk kjøkken ble laget i 2004 og signert av 12 kokker fra hele Norden. Bakgrunnen var en frustrasjon over at restaurantkjøkkenene i hele Norden var dominert av italienske, spanske og franske kjøkken. Og da lagde man en slags tankelek. Hva om vi i Norden hadde et verdenskjøkken? Hvordan ville det da sett ut? Og svaret var: gå ut i det nordiske landskapet og finn fundamentet der ute. Når jeg velger råvarer, så er det ulike ting jeg ser etter. Så vi vil ha mest mulig norske ting på restauranten her, da. Vi prøver liksom å vise frem litt sånne ting som er glemt, med hva vi har lyst til å formidle. Selvfølgelig så bør det være godt også, men det er bestandig at vi må nødt til å lære ting når vi holder på med råvarene. Og så er det veldig ofte menneskene bak råvarene. Det er veldig, veldig interessant, for da får vi tilegnet oss masse kunnskap. Det startet kanskje litt med Noma i Danmark, som begynte å bruke i veldig stor grad de ville råvarene, og så begynte å bre seg litt oppover til de aller beste restaurantene. Det som kanskje har vært problemet, det er jo det at alle restaurantene har ikke hatt tilgang på folk med kunnskap eller tid til å ut og sanke selv. Her er einer, en av de gamleste treslagene vi har i Norge. Og på dem så vokser jo da kongler. De er toårige, mange kaller dem einebær, men det er botanisk sett en kongle, som har en veldig spesiell smak. Og når de er grønne og ikke blå som er normalt, så er det enda mer syrlighet rundt dem. Enda mer smaken av skog. Så de her konglene skal ta Heidi på Credo, for at hun skal bruke dem til en reinsdyrrett, der smaken blir helt perfekt, tror jeg. Ny nordisk mat skapte en råvarerevolusjon. Det handlet om å skjønne hva man kunne spise og høste av den nordiske naturen. Hele historien om ny nordisk mat ble bygget opp rundt hvilke råvarer har vi i Norden. I Norge så ble restaurant Maemo veldig viktige. De viste for eksempel hvordan den lokale bynaturen rundt Oslo, med hvordan ekebergskråningen var et matfat man kunne høste av. Man er ikke interessert i generisk mengde av 10 kilo gulrøtter, men man vil ha akkurat den gulroten fra akkurat det stedet.
Restaurant Credo i Trondheim, de tar det et skritt videre ved å ha bilde av kyrne som leverer meieriproduktene på veggen, så du kan se at fløten som desserten er basert på, er laget fra akkurat den kua på veggen der. Det kan vara väldigt stora forskjeller mellan olika kyr. Ja, som när man bara går och köper mjölk på butiken och tror att mjölk är mjölk, men det är väldigt stor skillnad. Smakte bra, eller? Ja, väldigt fint. Ja. Vi kan också märka skillnad från alltså om det är sommar eller höst, vår, vinter. Det är också stora forskjeller och vad de äter och så att det är en helt magisk värld. Så den ideen om noe autentisk, om å få vite opprinnelsen til et produkt, har stått helt sentralt i råvarefilosofien, og den ser vi nå sprer seg til flere deler av matsystemet. Du ser det i butikkene hvor gulrøttene dine, der står det på etiketten hvem det er som har produsert dem. Osteprodusentene kan ha lange historier om hvor kyrne har gått på sommerbeite. Nu är ute och spiser litt grönt gras. Det blir bra det. Alt spiller inn. Altså at beitene blir brukt, at skogen blir brukt, at vi sanker, at vi lærer oss enda mer. At det er kanskje den nye nordiske matkulturen, at den kunnskapen som kanskje lever blant kokker, blant bønder, får lov til å bli noe som blir allment. Det er ganske fascinerende å se hvordan historien om ny nordisk mat på veldig mange områder kobler seg til de fagene vi driver med på Nasjonalmuseet til vanlig, kunst, arkitektur og design. Hele ideen om å konstruere et nytt nasjonalt kulturuttrykk, eller nordisk kulturuttrykk, har vi sett mange ganger i kunsthistorien tidligere. På 1800-tallet så det kunstnere og vitenskapsmenn som sammen gikk ut i de nordiske landskapene, kartla dem, malerne prøvde å formidle hva landskapene var for noe, mens biologer kartla forskjellige typer liv, man lagde plansjeverk som dokumenterte vekster og dyr. Så hele den ideen om å oppdage landskapet, forstå hva det er og legge det til grunn for et nytt type kunstnerisk uttrykk, det er noe som vi kjenner godt fra museet fra før. For meg som kommer fra arkitekturfeltet, så er jeg utrolig fascinert av de sterke parallellene mellom arkitekturen og den nynordiske maten. Spesielt i hvordan man opponerer mot en slags global kultur som gjør ting omtrent på samme måte uansett hvor man er i verden. Hvordan en nordisk arkitektur hele tiden forsøker å fange stedet, fange en lokal identitet. Så det er et slags felles prosjekt mellom hva ny nordisk mat og nordisk arkitektur forsøker å få til, hvordan man prøver å skape noe unikt og partikulært som springer ut av det enkelte stedet. At vi har både reinsdyr og kreps på menyen nå er jo at det er veldig bra sesong for det. Nå så er slakting av reinsdyr, og nå samene spiser reinsdyr også. Ja, jeg vet ikke. Det finnes jo ikke noe bedre råvare. Vi spiser jo reinkjøtt nesten hver dag.
Det som gjør reinsdyrkjøtt til en god råvare, er at man går jo ute fritt. Man får ete hva en vil, når en vil. Ja, reindriften betyr alt for den samiske kultur. Så jeg kan ikke rose mine forfedre nok for at de begynte med å høste av rein og naturen. Jeg lager som regel rettene veldig, veldig fort. Men da har jeg gått og tenkt lang tid, så når man lager retten, så sitter den som regel sånn smaksmessig. Men så må man begynne etterpå å justere hvordan den skal se ut. Det er ikke oppskrift som kan være 100%, for at alle råvarene er forskjellige. Du må ha følelsen, og det er viktig når man står på et kjøkken, at det ikke blir laget om igjen igjen uten at man har noe tanke bak det. Det er veldig viktig at man får overført energien. Det er forskjell på død mat og levende mat, bruker jeg å si. Et måltid på en av disse restaurantene er en slags estetisk totalopplevelse. Der maten og alle disse historiene om stedene vi har snakket om, de er en veldig viktig del av det. Men det repeteres på forskjellige måter i for eksempel dekor, hvor du bruker lokale vekster på bordet for å uttrykke sted, kunst på veggene, andre scenografiske elementer i rommet skal være med på å underbygge atmosfæren og opplevelsen av et helt unikt måltid på et helt spesifikt sted til en spesifikk tid. Det, der er spesielt ved Heidi som mit projekt, det er selve råmaterialerne. Jeg bruger rensdyrben, som jeg får ned her i værkstedet på Røros, og så bearbejder jeg dem. Man starter ligesom med at rense benene. Så brænder jeg dem rene, fri for alt det organiske materiale. Og så bliver de helt porøse, og der knuser jeg dem for hånd. Vores arbejde minder utrolig meget om hinanden. Vi mødes om den samme passion omkring lokalmaterialer i Trøndelag. Så for eksempel på Storvarts, der ligger en veldig stærk jernoxid og jerndioxid. Og det er det, som farver for eksempel rensdyrglasurerne. Så det bliver farvepigmentet i glasurerne. Hvor at restmaterialerne fra Credo er smeltestoffet, som får kvarts til at smelte til glas. Veldig fint samarbejde at skulle forholde sig til en historiefortælling. Nordiske kokker har blitt superstjerner eller kunstnere. De har skapt en egen estetikk, og ikke minst har de skapt en egen etikk. Ideen om at kulturuttrykk kan baseres på å oppstå i det lokale landskapet, lokale kulturer. Så det handler om hvordan kan du skape noe som hører hjemme på et sted, eller uttrykker et sted. Og det har nok vært en av årsakene til den store appellen som bevegelsen har hatt.